velkommen til Daniel. Simen, og i dag er det 16. mai-vlogg. Yay! Og nå skal vi på verdens kuleste fotballkamp noensinne, håper jeg. Og vi skal også ha et lite meetup, så det blir kult, ikke sant? Ja, det blir gøy. Så da ses vi på veien. Ja. Nå har vi kommet fram på stadion, og nå venter vi bare på Randulle. Så det blir bra. Vi har allerede fått tatt et bilde med en, og skrivet autografer. Hallo. Hallo. Hyggelig at du ville møte oss. Ingen problem. Er det ikke hyggelig å få skrive autograf og ta bilde med noen? Det er gøy. Vi håper det kommer flere, eller? Ja. Rett og slett dritfete. Det er to gutter som det står enorm respekt av. Og jeg er rett og slett målløst. Det er veldig, veldig kult at dere driver med det her. Ja. Så gratulerer til deg også, Simon. Tusen takk. Med vel overstått konfirmasjon. Det er ikke gærent. Nei. Så det er, hva spår vi da? Daniel, hva spår du som resultat i da? 2-1, og Simon kjører på med? 3-1. 3-1, ok, greit. Jeg er i samme område. Jeg tror vi holder 0, 2-0. Jeg håper det. Let's go.